Jeg heter Sigrid Louise Grinde. Jeg er 23 år fra Trondheim. Singel og studerer lektor her på NTNU. Jeg tar en masterutdanning i lektor, der hovedfaget mitt er engelsk. Så det blir vel lærer ut av meg etter de 5 årene her. Når jeg ikke studerer, så er jeg veldig glad i å være aktiv. Jeg jobber blant annet som treningsveileder, der jeg veileder kundene på hvordan de skal trene og hvordan de skal bli i bedre form. I Trondheim så bor jeg veldig fint, og jeg er veldig heldig som får ha marka like ved. Det er veldig deilig å kunne bare ta på seg løpeskoen og dra rett opp i skog og mark. Jeg får veldig mye glede ut av å være aktiv og trene. Det gir meg mer energi, og det gjør at jeg føler meg bedre. For noen år siden så begynte jeg å buldre og klatre. Det er veldig artig å holde på med den sporten, og det er utrolig gøy og koselig miljø å være i. Min største styrke er at jeg er veldig positiv. Og min største svakhet er at jeg er lite, og derfor har mindre styrke fysisk å bidra med.